Hei, jeg heter Knut Erik Eng. Jeg er ordfører i Ulstein kommune. Kommunen vår er i sterk vekst. Det gjør blant annet at gravplassen på Osneset er begynt å bli for liten. Så da er spørsmålet, hva nye områder kan vi bruke til gravplass? Skal vi utvide den eksisterende gravplassen der den ligger? Skal vi ta i bruk Vollemarka som ligger på andre siden av veien her? Eller bør vi bruke Oshaugflata, dette området her? Utviding til gravplassen er kun ett av spørsmålene som kommuneplanen skal gi svar på. Og det er nettopp det det handler om. Hvordan skal vi bruke arealene vårt i hele kommunen? Også her i sentrum, hvordan skal vi fortsette å utvikle sentrum gjennom fortetting? Kommuner har laget til et forslag for hvordan kommuneplanen kan se ut. Men nå vil vi gjerne høre dine forslag og dine meninger før planen blir vedtatt. Gå derfor inn på kommunens nettside for å se hele planen og send inn dine kommentarer. Fristen er 15. september. God sommer!